Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen til oss til Subnautica hver dag klokken 19.00 frem til og med søndag. Det betyr at etter denne episoden så er det bare to episoder igjen, folkens. Så det er opp til deg om det skal bli mer fra denne serien. Da må du trykke like. Hvis jeg da ser at det er fortsatt interesse, så setter jeg meg ned på søndagskveld, og så spiller jeg inn 7 episoder til. Så, yes, det jeg har lyst til å gjøre, jeg har lyst til å gå den veien. Jeg kom på det at... Altså, alt det teknologien som jeg finner rundt, det virker som om det er blitt spredt ut fra det skipet etter det eksploderte. Så det kan være at det ligger ekstra mye deler borte med skipet, tenkte jeg. Emergency. Ok, så jeg må få i meg vann først og fremst. Har jeg noe vann? Det ser ikke ut som jeg har noe vann. Men jeg må ha masse bladderfish, så det er ikke noe problem. Skal vi se oss. Der. Og så water. Men uansett, grunnen for jeg vil lete til teknologi, det er det at jeg har sittet litt igjennom blueprints og sånn, og jeg trenger jo strøm nede i basen min. Og jeg finner liksom ingenting som har med strøm å gjøre i blueprints. Så da tenker jeg at ok, da må jeg finne en ny type teknologi, ikke sant? Jeg lurer på om jeg bare skal ta og steke denne her... Skal vi se den jeg med en gang, og så bare få i oss litt mat også, mens med en gang. Oi, det var en knapp for mye. Sånn. Oi, det var en knapp for mye. Hvorfor... Sånn, ja, ok. Jeg kom ikke ut av inventory. Ok, for vi har jo bygd base. Se på dette her. Det er jo så fantastisk, jeg tenker det. Så vi må finne en eller annen teknologi som kan gi oss strøm. Så vi stikker imot skipet. Forhåpentligvis så finner vi et eller annet her. En eller annen plass. Vi må bare fylle godt med om det ligger kasser rundt her nå. Her ligger det masse deler. Ok, jeg skal bare ta litt vann her. Nei, vann, sier jeg, luft. Sånn. Hehe. Ok, skal vi se. Det må gerne skanne et eller annet her, vel, en eller annen plass. Skal vi se. Hva er alt dette her? Ingenting jeg trenger, tydeligvis. Kan jo være jeg har vært her, da. Tidligere, for det er jo ikke så langt ifra basen min, så det kan jo være jeg har vært. Vet du hva? Jeg kan faktisk minnes at jeg prøvde å få luft ifra det greiene her, så jeg tror jeg har vært her før. Men da stikker jeg bare videre. Kanskje det er noe inn gjennom Creepvine her. Kan opp og hente litt luft med en gang. Sånn. Ok, skal vi se. Kasser. Jeg trenger masse kasser og teknologi. Vi må finne teknologi på havets bunn. Radiation detected. Har jeg ikke på meg radiation... Oi, nå låste spillet seg igjen. Oi. Nei, jeg har ikke på meg den, så jeg må ha på meg den. Sånn. Ok, den hacking altså. Den hacking går meg på nervene. Den går meg skikkelig på nervene i det spillet her, altså. Jeg tenkte det at når jeg er ferdig å spille inn denne serien her, så satte jeg og lurte på om jeg skulle sette meg ned og spille spillet selv, liksom, alene. Men vet du hva? Jeg tror faktisk jeg skal bare vente til de har fått fikset spillet litt mer, for det er litt sånn hackete. Seaglight Fragment, det er ikke det jeg trenger, men jeg kan alltid ta og scanne den, så får vi litt titanium. Skal vi se... Hvis vi stikker under motorene her borte der, for eksempel, kan det funke? For jeg har jo aldri vært der. Det er liksom en plass jeg vet jeg ikke har vært, så da kan det være med å finne noe der. Her ligger det et eller annet. Er det bare metals... Ja, det er bare metal ting-tang. Det er bare metal ting-tang. Ok, nå er vi borte med motorene. Wow, så svært dette greiene her er da. Det er jo megastort. Oh my god. Lydene da. Hvorfor ble det så rare lyder? Oh my god, svøm veldig fort. Veldig fort og stikk av. Hva i alle dager var det for noe? Hva i alle dager var det for noe? Wow. Det er det jeg kaller for et sjømonster. Et skikkelig sjømonster. Oh my god. Jeg trenger helse, Oi da, det var dumt det. Ok, her må vi være forsiktig. Her må vi være veldig forsiktige, tydeligvis. Hvorfor rister det? Hva skjer? Om dette her synker eller noe sånt?
Hvor er monsteret hen? Er det monster her? Hvorfor rister det sånn? Slutt! Det er skummelt! Er dette deler? Her er det ting jeg kan skanne. Er det et ratt? Cyclops Bridge Fragment. Wow, for en risting da! Om dette er deler av en ubåt. Om dette er duler... Oi, jeg tror det er deler av en ubåt. Jeg skulle akkurat si, jeg tror det er duler av en ubåt. Ok. Jeg håper bare ikke jeg får noe i hodet her nå. Det er det jeg er redd for. Det er det jeg er redd for. Her er det en kasse. Hva er det? Power cell. Nice. Ok. Der er det teknologi. Jeg tror jeg ser teknologi. Ok. Jeg må ha luft. Jeg tror jeg ser teknologi der nede, så jeg må gå rett opp her, så jeg vet hvor det er. Jeg er bare så redd for at jeg skal få dette her i hodet! Ok. Hvor ble den av? Jeg tror det var der. Er det der? Jeg tror det er her. Der er han. Ok. Power transmitter fragment. Power transmitter. Ok, nå er vi i hvert fall inn på et eller annet strømgreier. Der er det en kasse. Og dette ble spennende. Dette ble veldig spennende. Ja, jeg trenger den. Jeg trenger den. First aid, first aid. Nice. Ok. Men det jeg trenger, det er... Hva er det for noe? What's this? What is this? Ja, da. Jeg håper jeg kan få til noe skikkelig... risting. Oi, det hakker litt. Jeg håper jeg kan få til noe skikkelig luftgreier snart, altså. Skal vi se. Stikke ned her. Der er en kasse. Energy cell. Eller power cell. Jeg er jo inne på noe nå, da. Altså, det var jo et eller annet power-greier jeg ville ha. Se her. Hvor store er de? De tar sikkert mye plass. Nei, de gjorde faktisk ikke det. Er jeg på andre siden av skipet nå? Oh my god, se på alt dette her. Mamma mia, mamma! Jeg må opp! Oi! No! Oi da! Oi da. Da mistet jeg alt siden sist jeg gikk ut av podden, så da var jo det bortkastet. Ok, vi må være veldig forsiktige der borte. Tydeligvis. Men jeg gir ikke opp. Jeg skal finne noe der borte, jeg. Men det jeg kan gjøre, vet du, det er å stikke litt den veien der som jeg var tidligere, for det kan jo være at... For jeg tror ikke jeg skannet når jeg var der sist. Og jeg vet jeg fant masse greier på bakken. Eller på bånd av havet. Kanskje jeg faktisk skal kjøre under vann i tilfelle jeg finner noen deler og sånn. For det er jo det jeg er ute til. Så det er kanskje litt smart. Jeg har veldig vondt i foten. Krampa! Jeg har krampa i foten, men... Ok, der er det gått. No! Jeg kommer jo vekk. Takk for å være Sea Glide, så kommer vi med vekk. Ok. Ikke bra. Kan jeg skanne noe av dette her? Nei. Ikke det, nei. Dette kan jeg skanne. Mobile Vehicle Bay Fragment. Ok. Coffee Vending Machine. Ok, greit. Hvis vi trenger kaffe, så kan vi sikkert lage det nå. Hva er dette her da? Vent, her er det bilder av noen. Ok, nå har jeg i hvert fall funnet noen ut. Så det er ikke verst bare det. Men jeg føler... her er det et eller annet.
Skal vi se, det må jo være et eller annet som produserer strøm. En eller annen plass. Et eller annet som produserer strøm. En eller annen plass. Jeg som fant masse power cells, vet du, så var det jo bare bortkastet. Svære sjømonstere. Svære sjømonstere. Vent litt, går den å gå inn i dette greiene her? Hva er det for noe? Kanskje det er en vei inn? En eller annen plass? Jeg har med meg air pump, så jeg kan jo... Jeg kunne jo ha suttet opp en pumpa da. Så at jeg får sjekke skikkelig her, men jeg kan ikke se at det er noe vei inn, altså. Nei, det ser ikke sånn ut. Nei, det er ikke noe vei inn. Ok. Jeg lurer på om jeg trenger en sånn laser-cutter jeg etter hvert. Ah, mamma mia! Mamma mia, mamma mia! Stikk av! Kom du vekk fra meg! Ok, ok, ok. Jeg vil skanne den der. Her er det masse greier. Hvordan skanner dette her? Power transmitter fragment. Det har jeg jo funnet før, så dette er jo bare titanium. Ja, men så kjedelig da! Jeg vil ikke ha titanium. Jeg har nok titanium. Ah, mamma, det er sånn stort beist! Stort beist! Stikk av! Ok. Der er store sjømonstre, tydeligvis. Hva er det da? Inventory full. Hva er dette for noe? Propulsion cannon fragment. En og to. Er det flere sånne propulsion cannon fragment? Blueprint. Warps gravity to pull and push objects. Advanced wiring kit, battery, titanium. Oh, nice! Men hva skal jeg bruke det til da? Altså liksom... Hva skal jeg bruke den til? Altså, hvorfor skal jeg flytte på ting med liksom sånn gravity-ting? Hva er poenget med det? Det er helt sikkert en grunn til det, men... Jeg skjønner bare ikke helt hvorfor. Å nei. Kanskje det ikke var så god idé å gå her til her likevel? Kanskje ikke det var så god idé å gå til her likevel? Kanskje det er noe her nære? Det var dårlig med ting her. Altså, det jeg er redd for da, det er det at... Det jeg er redd for, det er det at... teknologien jeg trenger kanskje er lengre ned i dypet. Og så er det bare jeg så... misforstå hvordan denne rebreather fungerer, eller et eller annet sånn opplegg. Der er det et eller annet. What's this? Vehicle upgrade console fragment. Ok, det har jeg vist funnet før. Tydeligvis. Power transmitter fragment, det har vi. Det her er upgrade console fragment. Altså, hva kan produsere strøm? Hadde dette vært Minecraft, så hadde de jo bare lagt en eller annen dynamo eller solar panel eller et eller annet sånt. Jeg aner ikke, folkens. Jeg aner ikke. Jeg føler jeg sitter litt fast i spillet. Jeg skulle rett og slett bare ha lest litt hva jeg skal gjøre. Men jeg har liksom ikke lyst til å røpe noe heller. Ikke lyst til å røpe noe heller. Jeg har noe etter meg, så jeg må komme meg vekk. Gah! Er du gal? Mamma mia. Gå vekk. Ok, er det noe oppi her? Vann. Nice. Gå vekk. Jeg skal bare sjekke den siste kassen, så skal du få være i fred. Skal bare ha vannet der. Det er noe jeg kan scanne her inne. Au! Stikk av. Ok. Hva er det her da? What's this? Jeg tror han får strøm på den her nå. Ok, skal vi se, da himmer inn et
Oi, hjem inn et nytt batteri. Sånn. Og så vil jeg til overflaten, for jeg må ha luft. Jeg har jo tenkt tanken liksom å kanskje spille litt mellom opptak for å samle inn teknologi, men på samme tid så kan jeg liksom ikke det heller, for jeg vet jo ikke hva spillet har å by på, og jeg har liksom ikke lyst til å gå glipp av noe. Altså liksom i opptak, ikke sant? Jeg vil ikke at dere skal komme tilbake og så... Oh, hva er dette her? Cyclops Hull Fragment. 1 av 3. Om det går veldig rett ned her. Ok, her er vi nødt til å trekke pusten. Her er vi nødt... nå rister det igjen. Ok, trekker luft. Og så stikker vi ned. Vi må se hvor djupt det er her. Oh my god. Oh my god. Er det bare meg, eller går det rett ned? Vet du hva, dette her var skummelt. Dette her var alt for skummelt. Jeg skal ikke ned der. Jeg skal ikke ned der. Det kommer ikke på tale. Hei, vent, hva er dette? Cyclops Hull Fragment. Jeg trenger bare en til. Jeg trenger bare en til av deg. Om jeg har hatt deg brølner i... Et stort monster! Et stort monster i type! Luft, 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 luft! Og det spillet her, det spillet her! Det blir bare bedre og bedre. Det blir bare bedre og bedre og bedre og bedre. Hva var det? Jeg hører lyder overalt. Kan jeg... Nei. Okay. Er dette noe jeg kan skanne? Se her, ja. Cyclops Hull Blueprint. Skal vi se. Blueprint. Plans for building a Cyclops. Kan jeg bygge... Er det en ubåt? Oh my god. Oh my god. Ok. Men det hjelper jo ikke meg det. Jeg må ha strøm, meg. Det er det jeg trenger. Hvordan i alle dager lager jeg strøm? Hvordan i alle dager lager jeg strøm? Jeg må jo få til å lage strøm på en eller annen rar måte, vel. Ok, jeg tror bare jeg skal komme meg til podden igjen. Eller til basen min. Jeg finner ingenting. Jeg finner ingenting. Det jeg kan gjøre er å ta en litt annen løype hjemme igjen, kanskje. Så se om jeg kan se et eller annet på veien. Bioreactor. Bioreactor. Reactor! Aha! Nå er vi inn på et eller annet strømgreier, tror jeg. Her er det jo alt mulig rart, da. Oi, 10 sekunder. Jeg må luft. Ok, ser ikke ut som det er noe her, hel. Nei, men vet du hva? Da er det tilbake til podden. Da er det tilbake til podden. Jeg må få i meg mat. Så... For jeg må ha mat. Hvis ikke jeg får mat i meg nå, så kommer jeg til døde uansett. Så jeg må... Jeg må bare komme meg hjem, få i meg mat og vann, og så får vi gi det et nytt forsøk. Jeg skal ta og lese litt på nettet hva jeg faktisk trenger å finne og sånn. Og muligens hvor jeg kan finne det. Jeg vet ikke om det står noen plass. Kanskje det er en Subnautica Wiki som jeg ikke har funnet. Men da, folkens, må dere trykke like hvis dere vil ha mer ifra Subnautica. Tusen takk for at du følger med, og hvis du har lyst til å abonnere, så finner du abonner-knappen her forbi, og du finner også en abonner-knapp i slutten av videoen. Tusen takk, vi ses. Ta-ta!